What did you think when I was through that? You were reminding me. Slutt å skryte så jævlig av målet ditt, da. Choose a side. Alle sa at jeg var en klassegål, Arvesen. Ja, da, jeg lærte av Lasse B. Feiringa enda bedre. Ja, det er viktig å bygge opp publikum, og en golffeiring, det passer meg helt ok, så det var gøy. Snart sesong for golf nå, men ta oss gjennom kampen da, vi bare... Vi starter egentlig ganske greit. Utover i andre gang så føler jeg at vi vinner ballen mer og mer i gode, gode situasjoner, og vi får et trøkk på dem når vi gidder å spille som vi har lyst til å spille, og de mønstrene vi spiller, så skaper vi gode sjanser, og vi skårer på dem. Og så slipper vi fortsatt litt til sånn tullete ting, og da blir det ofte spennende, og sånn er det noen ganger, men vi får med oss 3 poeng, og det er det viktigste. Sleit litt med å dekke der til å begynne med dag, Torsson. Og så hadde noe dag. Vi sleit litt med å dekke der til å begynne med dag. Tørt og dårlig spredt. Ja, litt, men det er samme dekke for dem også. Så vi klarte oss helt ok i forhold til dekke, synes jeg. Ja, bra. Får jo en Knut Nilsen på siden her også, eller? Knut, du matcher antrekket ditt i dag. Rødt, hva skjedde på linja i dag? Jeg vet ikke akkurat at jeg er veldig stolt da, men ganske fyring med treneren til Gamle Oslo, så jeg mener det er helt horribel at den mener at vi kan sparke tilbake ballen, og vi sliter med å spille i ansiktet med hodeskade. Så en sjansløs oppførsel av meg, men like håpløs av treneren til Gamle Oslo. Men vi reiser hjem med 3 poeng i bagasjen, og det er vel det viktigste i dag, er det ikke det? Det er viktig. Det viktigste var at Queen's Park vant 4-0 i går. Queen's Park? Ingen som bryr seg om de. Det bryr meg sånn, men det er viktig. 4 seire fra serien, og det skal fortsette. Gratulerer med Cooper, og gratulerer med 3 poeng. Takk.